I forskrift om organisering, ledelse og medvirkning er det listet opp hvilke bedrifter som er pålagt å være medlem hos en bedriftshelsetjeneste. De som driver innen spesifikke næringskoder under 56, som kaféer, restauranter, kantiner og barer, skal ha bedriftshelsetjeneste. Men Simon, hvorfor er det lovpålagt? Jo, fordi du som jobber i for eksempel restaurant, jobber under risikoforhold som tilsier at man bør gjøre tiltak for å unngå skader, plager og sykefravær. Vanlige risikoelementer i denne bransjen er mye manuelt arbeid, tunge løft og ugunstig eller ensformige arbeidsstillinger. I tillegg er det mange som opplever psykosociale utfordringer i form av for eksempel trakassering fra gjester. Mange i denne bransjen jobber skift- og helgearbeid, og jobben kan også være forbundet med stress. Våre erfaringer viser også at en del bedrifter i denne bransjen ikke har gode nok systemer for organisatoriske forhold som ansettelseskontrakter, timelister, timeregistrering og arbeidsplaner. Restaurantbransjen kommer også høyt opp på statistikken over de som får plager i muskel og skjelett, smerter i bena og hodepine i forbindelse med arbeidet. Men hva kan egentlig bedriftshelsetjenesten gjøre med det? Med et medlemskap hos bedriftshelsetjenesten får du hjelp til gjennomgang eller oppstart av HMS-systemet. Grønn jobb kan også bistå med risikovurderinger, ergonomisk veiledning eller med helsekontroller av dine ansatte.